Der. Oi! Der tok jeg meg veggen, da. Vil du bli med inn her, Thomas? God dag, alle sammen, og hjertelig velkommen. I dag så er vi her i Stord, som ligger litt utenfor Bergen. Vi skal ta og teste ut HoloLensen til Statoil, og det er sånn at det blir superkult. Vi skal opp på den greia her, og dette er da et stort hotell, som var da Norges fjerde største. Jeg er gira, vet du. Alt er gira på sånn her. Ok, så nå er vi inne i den store boligplattformen. Det hele rommet her, det er da gaming-rommet, eller kontrollerommet da. Så han skal da fyre opp noe HoloLensen, så skal da også se på hvordan alle sammen ser ut. Ferdig, stilt med møbler og PC-er og hele pakka. Herregud, det blir svært da. Tenkte jeg å ha det sånn her som en sånn spillbord da. Gaming-rommet liksom. Hadde skjermet over hele, altså jeg satt liksom i midten med tastatur og mus og hele pakka. Spill Battlefield 1 for eksempel, eller whatever. Det har vært rått, ass. Skal jeg bare ta på med meg hjelmen min? Skal det skje? Ok, men hvor er det egentlig jeg befinner meg på kontorrommet her nå? Står jeg i en møbel eller noe sånt der? Ja, det gjør jeg, vet du. Nei, det gjør jeg ikke. Skal vi se det. Her er det PC. Og her er det PC. Og mange skjermer utover hele her. Å, så tøft. Så utrolig kult. Skal vi se videre inn her. Nei, her er en vegg, ser jeg. Skal vi se, kan jeg bare... Kan jeg flytte? Der tok jeg meg veggen, da. Bli med inn her, Thomas. Nei, det her var stille. Det her var dritkult. Det her var råkult. Her er det, her er et vindu. Og her ser jeg ut, liksom. Og her ser jeg ut. Nei, det her var stille. Hvor flyr du, Thomas? Skjer ikke det du eller, da? Jeg synes det er råstille. Jeg digger det. Dette er liksom sånn ny teknologi som jeg digger å være med på. Altså sånne store prosjekter som her, for dette er stort altså. Så er dette supernyttig. Men det er råkult, rett og slett. Tenk deg hvis du har bygget det svære og det fete slottet i Minecraft, og så tar du et par brillene, og så kan du rett og slett bare gå. Det er liksom bare leve i det som din egen konge. Det var det råkult. Her skal vi ha en sånn liten pølse, eller sånn kjappe, så du kan, har du glemt noe eller et eller annet sånt, så er det mulig å kjøpe det her. Ok, med messa, eller? Ja, nå skal vi spise opplegget hans. Ja. Kommer du her, så er det å vaske hendene, og så henter du ut en tallerken her. Ja. Og det som er i midten her, det er på en måte sånn fersk. Ja, det blir brunnsbordet. Ja, ja, sant? Ja. Også hvis du har vært på sånn restaurant der du ser kokkene og sånt. Ja, åpent kjøkken. Åpent kjøkken, ja. Det blir bak her. Så. Det ser du som, det har du en, på en måte i bånden her, så har du en benk som skal inn der, og en der. Så de kan på en måte servere to sett samtidig. Da er det 560 mann ombord, så er det mye som skal gjennom her. Da må det være sånn, alt gjennomtenkt her. Går du inn her, dunk, og henter det du skal ha her. Og så er det alt det du ser da her, det er på en måte spisesalen. Og her blir det kjørt opp tre retter hver dag, frokost, middag og kveldsmat. Ja, ja. Det er jo sånn at de som jobber om natt, de spiser middag og andre spiser frokost. Ja, riktig. Riktig. Så du på en måte er varmrettet og hele veien her. Alt sammen. Skal vi se nå? Ja. Oi, ja, se her. Her er masse bord, stoler. Her skal de sitte og spise mat. Og så inn her da. Ja, se her, ja. Her har vi buffeten, vet du. Skal vi se, kjøkkenet blir vel bak her, tenker jeg. Nei, det skjer ikke mer enn det. Eller... Jo, der, vet du, her kom det. Her kom det, vet du. Her ser du sånn ketchup og sennepdispenser her. Ja. Mange av dem. Ja. Kan jeg gå inn heller? Ja, bare pass hodet når du går under stillaset. Skal vi se her da. Der ja. Se her. Her er ovner, ser jeg i alle fall. Her er kjøleskap og tralla. Og her vet jeg faktisk ikke. Her er oppvasken, ser jeg. Her er søppeldommet. Jeg ble virkelig imponert av det her, altså. Det her er kjempekult.
Yes, så da har vi fått en gjennomgang på da boligplattformen, og det har vært kjempekult å teste ut HoloLens. Og i alle fall når jeg tenker på virtual reality eller VR-briller, så tenker jeg selvfølgelig på gaming og at du kan sitte liksom og spille bilspill, at det liksom skal føles som ekte. Så jeg kunne bruke liksom HoloLensen til å vite på hvordan alt ser ut sånn da. Det er jo kjempekult, så alt sammen trenger ikke å være knyttet til gaming, det kan også være knyttet til sånn det her da. Ja, så det er kjempeartig og utrolig kult og spennende å få være med på. Så jeg gleder meg at jeg kom på besøk i 2019.